2006 startet marerittet for Torfinn Katla Opedal, da han gradvis begynte å miste synet, bare 15 år gammel. Jeg la egentlig ikke merke til det selv. Det var mora mi som fortalte meg at jeg satt nærmere og nærmere TV-en. Så begynte jeg å ta tester og sånn, og så fant jeg ut i 2009 at jeg har et veldig sjeldent syndrom. Vi fikk da vite hvorfor jeg mistet synet. Tenk deg at du ser alt i tjukk tåke gjennom et sugerør. Slik beskriver Torfinn selv synet sitt. I dag er Torfinn blind på det høyre øyet, og kan bare se 3% på det venstre. Det var veldig tungt å få den beskjeden i starten. Jeg gikk mye frem og tilbake og tenkte, hvorfor meg? Men så har jeg jo egentlig funnet ut etterpå at det å miste synet, det er ikke så mye. Jeg kan gjøre alt mulig uansett. 5. januar 2011 skjedde det en stor forandring i livet til Hortensgutten. Da møtte han musikkgeniet Thomas Leipold Martinsen. Jeg så jo Torfinn satt der, og han kjeda seg. Det så jeg. Litt sånn ensom, bare satt der. Så i veggen egentlig. Så tenkte jeg at han må ha noe å gjøre. Og da spurte han om jeg hadde lyst til å prøve litt piano, og da sa jeg ja, og da tilbudte han meg å begynne etter juleferien. Første dagen som Torfinn spilte piano, da var jeg nervøs. Det kjente jeg. Da skulle han spille Jason Mraz, I'm Yours. Det første han sa når han spilte den sangen, var at dette her var ordentlig moro. Da visste jeg at han kom til å lære dette her, for at det må være gøy. Og det er jeg også opptatt av når vi skal spille, at han skal ha det gøy mens han spiller. Noen dager så sitter han og spiller et fransk stykke, andre dager spiller han Kaptein Sabeltann. Sånn er det. Og det skulle ikke gå lang tid før det viste seg at Torfinn var et stort talent. Utviklingen til Torfinn på piano, den gikk fort. Han prøvde å lære en avansert sang. Det var vel egentlig gjennombruddet til Torfinn, for der, når han kunne den sangen, da kunne han spille piano. Og det var bare 4 måneder etter han hadde begynt. Piano har gitt meg en veldig stor mestringsfølelse. Det har gitt meg en mestringsfølelse jeg aldri har følt før. Fordi da føler jeg på en måte at jeg fungerer like bra som normalt scene, og det gir meg veldig mye. Jeg får veldig mye positiv tilbakemelding. Det er veldig mange som ikke skjønner at det går an at en blind eller svaksynt person lærer piano, og spesielt ikke så fort som det de sier jeg har gjort. Torfinn er et forbilde for veldig mange. Altså, det er helt sinnssykt det han får til hvis han bare vil. Altså. Og det gjelder egentlig alle også. Altså, har du et handicap? Ok, greit nok det altså. Men alt er mulig. Bare du setter, hvis du bruker mye tid på det. Det som er veldig viktig for meg da, er å vise andre som enten har handicap eller ikke har et handicap, at alt er mulig hvis du setter viljen til.